Hvor er han? Høyre? Safe. Fuck you, Tarkov, bro! Like... Nå har jeg ingenting, oh, jeg ingenting skjedd, men med en gang jeg har sånn stacked det. Han døde? Bro, slutt oh, shit, å trolle, bro, jeg er fucking... Nei, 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 drepte du meg på ekte, eller? Jeg vil at du ikke sier til han, ikke sier til han. Hvis du drepte meg... Bro, hvis jeg kommer tilbake og jeg dør, jeg går ut, bro. Jeg skal ikke spille lenger. That's crazy, bro. Jeg trodde det var scam, bro. Scam? Jeg har så mye til å døde! Ah, bro. Bro, han har... At least har gunnen. Han har to av samme gunnen. Ja, ja, jeg har gunnen, jeg har gunnen, jeg har gunnen. Ta shotgunnen din, ta andre... Nei, jeg er død.